flere mennesker av overdoser i Norge enn det gjør i trafikken. I 2010 presenterte regjeringen sitt eget utvalg 22 tiltak det mente ville redde liv. Men i Stortinget røyste regjeringen mot alle tiltakene. For rusmisbrukerne Tim André Ryen og Liv Salomonsen haster det. Kåre, Anita og Henrik. En ballong for hvert liv. Det som egentlig slo meg når vedkommende gjorde det, det er liksom hvor fort gjort det var. Liv snakker om opplevelsen hun deler med altfor mange rusmisbrukere. Hvor fort gjort det var å dø. Hun forteller om vennen som døde mens hun satt ved siden av ham. Han var sånn som døde veldig fort. For nå dør det flere mennesker av overdoser enn det gjør i trafikken her i landet. Annen hver dag mister en rusmisbruker livet. Jeg har banket i gang, folk, ja. Startet hjertet på dem igjen. Da må du jo bare banke til, da. Så prøv å få det til å gå. I 2010 satte regjeringen ned et eget utvalg. Stoltenberg-utvalget foreslo 22 punkter de mente ville redde liv. Likevel stemte ikke regjeringen for et eneste av disse punktene. Vi trengte nye vedtak og en ny narkotikapolitikk, men de nådde ikke gjennom oss regjeringen. Det har ikke skjedd noen ting. Jeg har lyst til å si det så sterkt som at Arbeiderpartiet faktisk har svikta de rusavhengige i 8 år. Regjeringen stemte imot absolutt alle forslagene. Dette var forslag vi allerede var i ferd med å gjennomføre eller har gjennomført. Det var en rene symbolforslag fra Fremskrittspartiet. Og den type symbolikk er ikke så viktig for oss å være med på. Det viktigste for oss er å hjelpe de brukerne som har behov. Liv er sliten. Du er litt trøtt. Liv tåler egentlig veldig mye. Liv tåler veldig mye når jeg ikke er sliten. Drømmen min på mange måter vil være den at jeg faktisk kan møte opp på julaften hjemme hos familien min, jeg også. Uten å føle meg at jeg må være familiens sorte får. Jeg har ikke sluttet å drømme, og jeg har ikke sluttet å håpe. Mister du håpet, så mister du alt.